Vi valgte blodbøk fordi den er veldig fin farge. Nei, det skulle jeg si. Vi syns jo blodbøk har en finere farge enn vanlig bøk. Var ikke det det? Jo. Fyldig. Fyldig hekk. Og så... Dekker godt til naboens liv og røre. Det var du som valgte den, da. Du som bestemte. Men jeg liker den veldig godt. Så var det... Så lever den. Men det er ikke sånn som dør i løpet av vinteren, eller... Er ikke den ganske hardfør også? Hardfør, sånn når det spilles mye fotball og lekes med? Det var en fotballkamp eller to. Og... Vi plantet hekken i mai-juni i 2021. Så da har han jo vokst kanskje så mye? Så mye? Mm. Vet du ikke? Ja. Sånn cirka. Når vi plantet den så hadde vi den i vanlig hønsegjødsel. Så vi fikk fra naboen som har høna. Og så har vi vannet riktig på våren. Vi har egentlig ikke gjort så mye med den. Nei. Vi bare gjødsla den en gang på våren. Ja. Vannet ganske mye, er vannet en del i, vår. Det var veldig få som leverte blodbøkhekk. Ja. Men det er jo hekklanta dot com da. Ja. Flaks på oss. Bæringen kom på en pall, ble plassert der. Og så var jeg rett opp på oss, det var veldig enkelt og greit. Jeg husker når jeg kom opp og lever av fra tid, det er at du husker ikke noe. Når man ikke husker noe, så er det jo, da har det jo gått greit. Går vel greit. Ja.